Tirsdag 28. juni åpnet vi Sjøsamisk Tun for årets sesong. Det vil si det har vært flere arrangementer her, men når det gjelder kiosk og det her vanlige sommeraktivitetene, så åpnet vi altså på tirsdag og hadde åpent nå til og med i dag 4 dager eller vel. Og her ser dere jeg tilbyr å tegne folk en karikatur til en, håper å si, nesten rimelig pris. Og her ser vi vottene til Tordis, som hun har strikket i løpet av vinteren, som det er mulig å kjøpe i mange farger og varianter for de som trenger votter for vinteren. Og ellers er det vevde matter har vi fortsatt, og andre typer votter og andre stoff. Og noen reinstyr sin biter er det også, og her har vi hun fra Laksel som selger, og det er honning og en blomstervase, 3 stykker har vi av disse, med en morsom innretning av en blomstervase. Og så har vi fått noen troll i år, som også selges ut på Nordkopp, er det vel? Fine troll, dekorerte og hjemmelagde, dekor som pynter opp, og litt russisk har vi fortsatt også, som er mulig å kjøpe. Men disse trollene er morsomme, slik som denne karen her. Han hadde vel vært morsom å ha som pynt i heimen. Eller hun her da, hva med henne? Hun er da morsom. Eller så har vi jo kopper og sånt her, skaller og litt russisk. Og her har vi også en figur som er til 280 kroner, og så har vi hjertespråket, og se den til Thomasen har vi fortsatt, som det gikk en av i dag. Så her er det et riktig utvalg enda fortsatt, og kopper og krus og sånt med Sápmi. Og så har vi fått også fra hun som også leverte de her trollene og de her pyntegjenstandene, også en del hjemmelagde kort i fine motiver som vi ser her, som kan brettes ut og hjemmelaget og håndlaget, noe som måtte være absolutt noe å gi bort i det. Gratulerer noen, eller så ser vi koppen her, og så har vi fortsatt disse tingene fra hummen i Laksel, som vi selger, små dekorative ting. Det er i hvert fall litt av det vi har, i tillegg til kavler, som vi selger til ulike priser nå i år. Alt ettersom hvor små du er, og så er det litt tørrfisk, mer venter vi inn, og så kan du også kjøpe en baguette eller vafler som før med kaffe til, med rømme og hva det måtte være, litt syltetøy på, men hjertelig velkommen skal det være, og et kort kan du kanskje også finne.